Jeg heter Mari Kirkebø Vegan og assisterende anleggsleder her på E6 Kvithammer-Åsen. Som assisterende anleggsleder så har jeg jo et ansvar for folkene som jobber ute, og jeg har et økonomisk ansvar for prosjektet. Ofte så er jeg på morgensmøte ut med maskinførerne og grunnarbeiderne. Noen ganger så er det koordineringsmøter, sjekke e-post, har det skjedd noe, eller har det vært noe hendelser eller kvalitetsavvik siste døgnet. Når jeg er ute på anlegget så ser jeg på det arbeidet som foregår, ser på ressursene vi har på stedet, om det arbeidet flyter godt. Jeg er ofte ute sammen med driftsleder som har den daglige hovedoppfølgingen av alle ut. Så er det jo å planlegge fremover. Hvor er det vi skal ta ut massa? Hvor er det vi skal plassere massene? Det blir jo ofte mye prioritering. Det er jo en innimellom hektisk hverdag som vi trives veldig godt med. Noen ganger så går det jevnt og fint, og folk er på plass, og man har nok ressurser og kontroll på arbeidsgrunnlaget. Da flyter det veldig bra. Og innimellom så dukker det opp ting som er litt uforutsett, og som gjør at man må hive seg litt rundt og løse ting på stedet der og da. Og da vil det jo være litt mer hektiske perioder. Og innimellom så har vi også planlagt aktivitet. For eksempel trafikkomlegging på natt, og andre aktiviteter utenfor den vanlige 7-8-hverdagen, som gjør at man får litt annet arbeidstid, at det skjer litt annet utenfor. Jeg har studert bygg- og miljøteknikk på NTNU, og valgt hovedprofil vei. Så søkte jeg fast jobb hos Herre og begynte som prosjektingeniør. Altså, det jeg synes er det beste med Herre er arbeidsmiljøet. Det er en blanding av veldig hyggelige folk, som også er veldig faglig kompetente, som gjør at det er veldig enkelt å både spørre om råd, ta med seg folk ut og be om å se på løsninger sammen. Og det gir meg veldig masse da, i min arbeidshverdag. Det synes jeg er veldig givende å jobbe med. Og gjør det veldig hyggelig å være på kontoret og komme på arbeid hver dag. Altså, ikke minst er det veldig gøy å diskutere fag med noen som er veldig teknisk kompetent, og det er veldig moro. Da har jeg vært på E6 Kvithammer-Åsen i 4 år snart, både gjennom både samordningsfase og hovedprosjekt. Og neste for meg er at jeg skal videre på E6 Trondheim-Sveberg, som er også et nye veieprosjekt rett nord for Trondheim og rett sør på prosjektet vi har her. Det blir spennende. Det blir det nye utfordringer med både samordningsfase og deretter prosjekt. Det blir nok veldig mange nye hyggelige folk og nye utfordringer. Så det blir veldig spennende.